Halla! Skru på lys, kanskje? Der! Halla! Hjertelig velkommen til min kanal. I dag så skal jeg ha en Q&A og en trikk-request. Det er veldig mye regn ute nå, men det blir jo bedre spredt da. Bløtt. Det er ikke så farlig å bli bløtt. Ja, første spørsmål da. Spiller du noen spill? Ja, jeg spiller flipdiving på iPad. Har du søsken? Ja. Hvem er dine beste venner? Jeg vet ikke helt, ja. Oliver, Sindre Olsen, Magnus. Ja, sikkert mange flere. Ja. Har du dame? Kan du mange triks? Ja. Er du på dass? På dass? Nei. Åh, badass? Jeg vet ikke hva det er. Hva er målet ditt med YouTube? Nei, jeg vet ikke. Jeg har ikke noe thumbnail og sånn, men uten thumbnail så tror jeg kommer til å få 100 abonnenter. Det er egentlig det som er litt målet. Og så vær litt sånn Missing Rock ut og sånn da. Ja, det var alle Q&A-spørsmålene. Da begynner vi til request. Ok, da er vi på trampolina. Jeg har fått noen syke spørsmål da. Dub front er det første. Jeg vet ikke helt om det er med landing eller ikke, men da må vi prøve med landing da. Ikke til med landing. Neste er dub back. Tror jeg kan hoppe litt først, jeg har ikke varme opp. Så jeg kan dub back på slutten. Det blir første gang jeg gjør det uten sprett. Dobbelt og boom, det kan jeg prøve. Resten. Gå over til neste. Det er litt vanskelig uten sprett. Gå til 360. Jeg vet ikke om det er med landing eller ikke, men jeg kan prøve. Ja. Neste er double side. Prøv det med landingen da. Kanon! Helt. Hvis det er kaboom. Og det er neste rumpa ned. Og da er det double back da. Double back. Klar, nå skal jeg gjøre det. Ja da! Det må jeg gjøre en gang til. Åh! Nå skal jeg lande også. Første gang! Åh, er jeg så happy og glad og alt sammen på gang. Videoen ferdig, jeg kan gå og ta en dobbelt først da. Må jo det da.
Jadaballa. Så nå ses vi i neste video. Gjerne lik og abonner. Så ses vi i en annen video. Shalabaisa.